Å la kundene betale med mobilen et godt alternativ til både kort og kontanter. Med Vipps-nummer det enkelt å ta betalt, så å si, hvor som helst. For små bedrifter eller foreninger det mange betalingsløsninger å velge mellom. Men i situasjoner der man møter kunden ansikt til ansikt og ikke har behov for avanserte funksjoner, så Vipps-nummer en enkel og god løsning. Med Vipps-appen kan du nå også skanne en QR-kode, og da kommer du rett inn der du skal skrive beløpet som skal betales. Som tidligere kan man også søke opp utsalgsstedet på navn eller på Vipps-nummer. Salgsstedet har tilgang til en egen bedriftsportal på nett, og her ser du alle innbetalingene og kan hente ut rapporter. Og disse kan hentes på ulike format, enten som Excel, eller XML eller CSV til regnskapssystem, eller som en PDF. I tillegg det nå mulig å kategorisere transaksjonene. Man setter opp kategorier på forhånd, og dermed kan man lettere se hva betalingen gjelder. Ikke minst forenkler dette arbeidet med kontering og regnskapsføring. Hver kategori får sitt eget Vipps-nummer og egen QR-kode. Vipps-nummer med kategorier har ikke handlekurv og ordremodul, og selger du ulike ting innenfor kategoriene, får du heller ikke spesifisert dette i rapportene du tar ut. Husk også at du som et utgangspunkt må ha godkjent kassaløsning hvis du selger for mer enn 50 000 i året. Og trenger du integrasjon med kassaapparat, ta betalt på nett, trekke faste beløp eller sånne ting, så har Vipps andre løsninger for dette. I valg av betalingsløsning kan vi i Sparebank 1 gi deg gode tips og råd. Ta kontakt med oss, og vi skal hjelpe deg videre i jakten på det betalingssystemet som passer best for din virksomhet.